Da har vi en ny koronaoppdatering fra Risør kommune. Fortsatt ingen registrerte smitta i kommunen. Vi har riktignok hatt én smitta på en arbeidsplass i kommunen, men vedkommende hjemmehørende i en nabokommune. Jeg må fortsatt minne om det strenge smittevernet. Du må sprite og vaske hender, holde seg hjemme ved sykdom og ikke minst holde avstand minst én meter når den er ute. Luftveisklinikken er åpen på alle hverdager. En må ringe først til klinikken eller gå gjennom fastlege. Det har vært litt ventetid på telefon. Ellers så meldes det om god kapasitet, og vi kan også øke kapasiteten etter behov. Det er da viktig at de som har symptomer, forkjølelsessymptomer, holder seg hjemme og avtaler tid for testing og venter på testresultatet før de går ut igjen. Nå kommer influensavaksiner snart, og vi nærmer oss det som vi antar kan bli en influensasesong. Og det er viktig nå at de som er i risikogruppe vurderer en influensavaksine. Det er jo sånn at covid-19 og influensa kan ha nokså like symptomer. Og det er lurt å influere seg og vaksinere seg for influensa for å unngå en sammenblanding her. På skolene så er det fortsatt åpne garderober på ungdomsskolen, og vi vurderer uke for uke, og det er særlig kommuneoverlegen som gjør det, om også garderober på barneskole kan åpne. Svømmehallen er fortsatt stengt, og der gjør vi også vurderinger uke fra uke. Åpner svømmehallen, så regner vi med at skolene prioriteres, men det må vi eventuelt komme tilbake til. Ellers, når det gjelder skoler, så har vi hatt møte i ungdomsrådet vårt, og vi ser jo at noen ungdommer begynner å bli litt slitne av å holde på et strengt smittevern. Og det gjelder spesielt det å holde avstand. Det er ikke tida for klemming og sitte på fang osv. nå. Nå gjelder det å holde avstanden minst en meter, og også holde motivasjonen oppe. Smittevernet gjelder jo ikke bare en sjøl, men også andre i familien og andre som bor i samfunnet vårt.